Nei, det er substans. Selvfølgelig. Skal du passe opp i det? Jeg har bare med meg 6-tommer her nå. Oi, det er ikke feil. Nei, nei, men det går det. Da har jeg 6-tommer her da. Ja, ja. Vi hopper videre, da. Ja. Det er ikke smått, det er det. Det er ikke smått, det er det. Bare får du av, det er jo helt en annen ting. Men det er det meg og saksegangen min. Ja. Ja. Noen greier å ha. Jeg sier han ikke kjenner å ha det. Ja. Hvor er det? Ja. Det lunter, brenner jo sabla fort med her. Ja. Den lunter seg så lang, er du brenner fort. Ja, vi gjør det. Ja, så la deg den nede der. Jeg skal bare sjekke at det er noe i bånd. Sånn, det er jo dette 6-tommer. Er du klar? Ja. Finner det. Så galt. Ja, det ryker litt da. Er det en greie der i 6-tommer her? Ja, det var greie. Ja, jeg likte deg. Du likte deg, ja.